Ja, hvordan synes det gikk? Fortell om løpet. Du, det har jo vært fin tur. Flott. Det var litt glatt over Raufjellet. Det var et lite feste i store deler av løpet, så disse fiskepuddingarmene de har slitt litt. Men det er jo selvfølgelig lett føre, da, så det folk går fort der. Det har vært fint over. Hva slags mål hadde du før start? Å ha en fin tur over. Det var det ene. Å kose meg. Så blir det jo litt mindre kos etter hvert som man blir sliten. Tre før var jo noe jeg liksom tenkte på, men så kom jo alt an på føre. Og så har det vært skart i dag, så da ble det en del raskere på alle her, tenker jeg. Du debuterte jo i fjor. Ja. Har du tenkt å fortsette? Ja, jeg synes det er en fin greie. Så flott opplevelse å være med på, så det tenker jeg gjør. Kan du si hvem som vant Mesterens Mester? Det kan jeg nok ikke. Men jeg ser jo ut som en grisebette her da. Fordi jeg fikk et tips av til oss som har oss imellom som har kramper. Dan og Van. Fikk jeg et tips av Tor Arne Hetland rundt middagsbordet en kveld der nede. Og det var å ta sennep av alle ting, så det sprer jeg nå. Så jeg har gått og dratt av liksom sennep av en liten sånn sennepspose innimellom. Og krampene har forsvunnet. Så det er årets tips da. Dele servet fra Mesternes Mester. Tusen takk.